Har du hørt det? Har du hørt det? Det er årsmøte! Dagen er lørdag den 7. februar klokka 2. Orkan Ole skaper rabalder i nord, mens i sør er det andre boller som står på agendaen. Dørstokkmila alltid lengst, men disse to friskusene fra valgkomiteen trosser både vær og vind. De har nok noen varme raggsokker på. Administrasjonsbrakka huser i dag godt folk fra Søndre Nordstrand SV. Her har vi Andreas Halse som innleder årsmøtet med en forrykende appell. God stemning, Vegard. Man har ikke mer moro enn det man gjør det til sjæl. Den vitsen slo godt an, Benjamin. Takk som byr. En god dag for årsmøte. Et lagstyre valgt, og Trine Denne går spennende tider i møte som fortsatt leder av Søndre Nordstrand SV.